Jeg heter Charlotte Sofie, 28 år gammel. Akkurat nå så jobber jeg på Color Line, så jeg synger og shower der. Jeg elsker det, og jeg elsker å synge for folk, og jeg elsker å se reaksjonene til folk. Og ja, det blir spennende å se 100 folk som skal på en måte dømme deg. Det er ganske heftig. Bring it on, say that. Come on. Jeg digger den låta jeg skal gjøre, og jeg bare håper at de gjør det samme. Her kommer kveldens første deltaker. Hun må få så mange poeng som mulig for å holde seg på topp 3. Søt, hva har du sett? Hei alle sammen. Jeg heter Charlotte Sofie. Jeg 28 år gammel. Jeg gleder meg til å synge for dere. Jeg håper dere liker det. It's complicated, it always is, that's just the way it goes. Cause I can feel it coming over me, I wouldn't stop it if I could. When love takes over, yeah, you know you can't. De 100 må vente til lyset forandrer seg før de kan stemme. Reason. Lyset har skiftet, og de 100 kan starte å stemme.